Hei, velkommen til kanalen min. Sikkerhet i bobil, det er et tema som mange er opptatt av. Og jeg tenkte jeg skulle si litt om hva jeg har gjort for å løse det optimalt i bobilen min. For det første så har jeg alarm. Jeg har også montert en såkalt GPS-tracker, sånn at hvis alarmen går når jeg ikke er i bobilen, så får jeg melding på mobilen. GPS-tracker vil jo si at jeg også da til enhver tid kan se hvor bobilen befinner seg. Om det har veldig mye hensikt. Hvis den blir stjålet, det skal være usagt. Men en annen fordel er faktisk at når jeg har parkert et eller annet sted hvor jeg ikke er kjent, og jeg har vært en tur rundt og skal finne plassen igjen, så kan jeg bruke mobilen, og da ser jeg hvor bobilen står, og slipper å gå og leite. Det er også sånn at jeg kan slå av sensorene innvendig om natta hvis jeg skal ha på alarmen, hvis jeg står et eller annet sted og synes det er lurt å ha på alarmen om natta. I tillegg til alarmen så har jeg også montert ekstra låser på begge dørene foran. Og de låsene er solide, og de kan låses med nøkkel, slik at det er nesten umulig å få opp døra fra utsiden uten å måtte gjøre veldig store inngrep. Men en annen ting jeg også har funnet ut er et svakt punkt vil jo være siderutene foran. Altså dørene er låst med ekstra låser, men det er jo mulig å knuse et av vinduene og komme seg inn den veien. Men da har jeg funnet ut at det går jo an å sette setene med seteryggen mot vindu når man ikke er i bobilen, og hvis man står et eller annet sted hvor man har inntrykk av at det ikke er så trygt. Nå er setet klemt mot veggen og lar seg ikke bevege. Så her skal det bli vanskelig å komme inn dette vinduet nå, så det tror jeg fungerer egentlig bra. Da jeg var i Tyskland på reisen min i år, så fikk jeg også montert sikkerhetslister på bobilvinduene. Det gjør at, eller for å si det sånn, det er jo egentlig veldig enkelt å bryte opp bobilvinduer. Det er nok med et skrujern og fikle litt, så er vinduene åpne. Med disse listene så blir det vanskeligere. Og det er jo sånn, noen som vil inn kommer alltid inn. Men etter min mening så er det jo lurt å gjøre det så vanskelig som mulig for å komme inn. Og da begynner det faktisk å bli ganske vanskelig å komme inn i bobilen min. I nærheten av Oldenburg hadde jeg da en termin hos Evo Service og Vår Mobilsikkerhet. Systemet er enkelt. Det festes en
rustfri stålprofil som klemmes på nederst på vinduet. Den har en silikonprofil som gjør at den sitter fast. På hvert vindu blir det montert 2 anordninger for å kunne låse fast vindu. Her ser vi profilen når vinduet skal kunne åpnes. Den ytterste profilen er del av stållista som er festet på vinduet. Man setter da på dette klammeret på toppen og skrur det godt til, sånn at det klemmer på innsiden av vindusprofilen. Og det skal da mye kraft til for å kunne bryte opp det vinduet fra utsiden. Jeg tilbrakte en rolig natt på gårdsplassen til Evo Service etterpå. Dere får jo se på tipsene og se om dere syns at det høres fornuftig ut, og om dette er tips som dere eventuelt kanskje da vil følge. Så håper jeg uansett at vi alle kan reise rolig og fredelig med bobilene våre, uten at vi blir utsatt for innbrudd, eller at noe blir ødelagt eller stjålet. Så takk for at du så på, og jeg ønsker dere alle god reise på turene deres.